dele ut selbevotter i dag også. Det går til Hamar. Der bor det en dame med et stort hjerte. Hun heter Ingrid Veland Aas, og hun hjelper med, holder på med et prosjekt med kastløse kvinner i India, og driver med bunadsøvn og hjelper til sånn at jula går rundt der. Vi sender deg selbevotter og en bok. De får ikke du, Molly. Og vi skal også begynne om våre julesendinger. Vi sender jo hver